Nå skal vi tilbake til steinalderen. De eldste sporene til mennesker i Norge funnet ved Pauler gård i Vestfold. Man har funnet noen pilspisser og steinredskaper som litt over 10.000 år gamle. Og nå skal dere se en rekonstruksjon av menneskene som holdt til i Norge for cirka 10.000 år siden. Og deres oppgave blir nå å finne feilen i denne rekonstruksjonen. Da blir spørsmålet, hva var feilen i det dere så nå? Hvorfor kunne ikke dette ha vært de første menneskene som var ved Pauler gård i Larvik? Hva svaret på det, folkens? Kan vi se det i en gang til? Eller? Måne. Jeg tror ikke, det jo et moderne fenomen. Kapsbruk og så videre. Hentesveis. De skjulte ikke månen sin hentesveis i hvert fall. Å jo, det masse helleristninger som viser det, at de gjorde det. Ja, det vet